kostet meg 10-15 tusen, ja. Ja, det frunger ikke med han nå. Det har kostet sikkert 20-30 tusen av magen igjen. Ja. Det er så fort han ble. Det er ikke rart det er så mye. Det er som en utslettet jerv. Ja, det med det. Musa? Ja. Jeg må ta mot hårene, for det ferder mest. Ja. Mot busta, ja. Mot busta. Mot hårveksten. Jeg skal ta jobb litt av skit, jeg vet ikke. Ha det, Berit.